Hei alle sammen. I morgen, mandag 7. september, skal jeg ha mitt siste B2 skriftlige webinar før norskprøvene i september. Det skal være fra klokka 7 om kvelden til cirka 9:30, og webinaret koster 300 kroner. De av dere som ikke kan være med direkte i morgen, kan få videoen tilsendt i etterkant, slik at dere kan få med dere alt som jeg snakker om på webinaret. Jeg skal snakke om argumenterende tekster og klagebrev og grammatiske feil det er viktig at dere unngår for å få B2 på skriftlig prøve. Du kan melde deg på via linken som ligger under her, eller via Vipps. Hvis du melder deg på via Vipps, så må du skrive navn og e-post slik at jeg kan sende deg informasjon. Jeg håper på å se mange av dere i morgen, mandag 7. september klokka 7. Vi ses på nett. Ha det godt!